Det er en sjanger som har bestått i Norge i mange, mange år. Det er en brutal sjanger og en utbroderende og teatralsk sjanger. Det er visuelt å spille, det er masse energi. Folk av fansen er reelle, de er skikkelig, de er der hele tiden. Jeg tror nok det at musikken vår er jo definert rundt noe som ikke er stuereint, som er vel noe av det at det er veldig lett å putte det i en ung sjanger. Jeg tror nok det at ondskap er rimelig relevant. Jeg tror du finner mer av det i politikken enn du finner det i musikken vår. Final Destruction, den handler om hvordan mennesker har ødelagt planeten. Hvordan mennesker med sånn egoisme og politikk har brytet ned hele samfunnet til bare dritt. Vi spiser jo opp alt som er rundt oss. Hogger ned trær, driter i alt. Det er egoisme, stort sett hele tiden. Hva mora de syns om musikkvideoen vår, det driter jeg litt i egentlig, men det handler vel, det handler for min del handler ikke om provokasjon, det handler om et utløp for min indre aggresjon og mitt indre ønske om å spille musikk som betyr noe mer enn å bare engasjere masser i et massekonsumt samfunn. Og det er helt individuelt, for jeg er helt motsatt. Jeg syns det er gøy fordi det er teknisk å spille trommer, det går kjapt, det er utfordrende. For min del så har det ikke noe med religion eller hva jeg føler meg, eller om jeg er sur eller sinna, eller spiller ikke noe annet. Jeg synes det er gøy. Jeg blir så glad når Hammerslag er der, for at det er så sinnssykt anti hele alt. Fra bystyret helt ned til brygga til alt, så er Hammerslag noe som er helt annerledes, liksom. Det er jo en ekstremmetallfestival, da. Med stort sett sjangerbasert på Black Death og thrash metal. Jeg har jo stort sett bare sittet her da, så ja, og snakker med folk og sender ut og prøver å få kontakt med websider i utlandet og sier og sånne ting, for å få spredd det rundt da. Vi er stolte av Almar fordi han har skapt med Hammerslag. Vi er glad for at han arrangerer noe sånt for denne type musikken, og vi er stolte av at det er i Tønsberg. Og Hammerslag er for min del kommet for å bestå. Jeg håper det at dette blir et helvetes bra show denne gangen, sånn at vi kan kjøre et vinterblod til neste år også. Vi får fryktelig mye respons fra Tyskland, Polen, Spania, Portugal, de landene nedover da. At det er mye større nedover, og miljøene er store, og de er sultne på norsk black metal. De har et sånt veldig romantisk bilde av Norge, så når de kommer til Norge, sånn som Tønsberg da, og de får sett bare at det er en kopi av Osbergskipet, eller de får vært på Slottsfjellet, og de er der oppe og sånn, så blir de blir helt i ekstase, og så tror alle at det er vikinger. Så når de kommer her, så blir de litt sjokka, for at ikke folk har langbord og... Det er ikke langt unna, liksom, for meldinger fra damer i USA og lurer på om de kan komme over på langskipet mitt og... Det er ondt og ingen som hører på det, og nei, de er slemme og de kan ikke støtte sånne folk, men det er jo musikk det, og det er jo kultur og kunstverk, ikke sant? Jeg synes det er moro at det er så mange som hater det, at den er der, fordi at, ja, det synes jeg er fint, det gjør meg glad, rett og slett.